han bare, vil du bli med deg? Og så Emre bare, han kjempe seg på å sparke med hansett. Og så bare, nei, nei, vi skal ikke sparke det. Og så bare, ok, det går. Og så kom Emre! Yay! Norge! Yay! Det er alt for cringe, men... Ja, drit og dra. Nå, jeg ringte den tilbake, og da han tok i telefonen, han bare... Oh my gosh! For en jævla idiot. Mhm.